da får vi begynne opp. Oi, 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 der kom målet til Slevik. Han ville brenner da begynner seg, han ville det. Langt hold, men... Det ikke lett å ta det når du får fart på han. Det var viktig for kampen, og ikke minst viktig for Slevik. Ja, det var. Det jo 10 minutter igjen. Vi leder, eller Slevik leder 10-5. Ja. Så oi, det gjør de ikke. De leder 11-5. Ja. Men nå har Ando kommet litt høyere opp I banen, og da finner han en del fine passer. Og veldig bra mål, bra passning, bra skudd. Ja. 11-5. Men Slevik, det skulle jeg si da, Slevik. Får til null I vurdering. Kommer strette, og den det så bra avslutning. At jeg tør jeg påstå, Jonny. Det litt å bestemme mye ut på her nå. Veldig bra runding av Joel. Skal vi se om han får fyrtet av skudd her nå. Ja, fantastisk passning! Veldig bra Slevik-spill. Det jo fantastisk av Joel. Sturrer av tunnespilleren. Går, alle tror han skal skyte. Så bare legger den perfekt rolig fin passning på bakhuset som gjør at Gustav Fransson kan trille inn 4-3 til Slevik.